Tillit, det er et ord og det er et begrep. Og i et norsk samfunn så har tillit alltid vært noe som har vært tatt som en selvfølge. Vi har tillit til rettsvesenet, vi har tillit til skattevesenet, vi har tillit til politiet, vi har tillit til banken, vi har tillit til våre nærmeste, vi har tillit til politikere. Eller har vi det? For hvem kan vi egentlig stole på i dag? I en tid med internetsvindel, fake news og mistanke om valgfusk i normalt stabile demokratier. Dette er Nord-Norge i verden. Mitt navn er Stein Vidar Loftaas. Over 80% av velgerne i Nord-Norge har ikke tillit til den politiske makten i Oslo. På ett år har nordmenns tillit til regjeringen falt betydelig. Slike saker som dette her, det svekker tilliten. And just remember, what you're seeing and what you're reading is not what's happening. Med oss i studio i dag har vi forsker Jonas Stein. Og Jonas, du har skrevet en rapport om tillit da med de politiske systemene som fokus. Men jeg har lyst til å starte med å spørre deg, hva legger vi egentlig i tillit, og hvorfor er det viktig? Altså, tillit er jo selve limet i samfunnet. Og det er jo det som egentlig, det som du sier, noe man kan ta for gitt, men hvis man ser at samfunnet som det går tilliten fall, så bryter samfunnet mer eller mindre opp. Hvorfor det? Det er jo fordi at veldig mye av det samfunnet handler om, er vi avhengig av at vi har tillit til hverandre. Når jeg går i butikken og skal kjøpe en flaske vann, så står ikke jeg med pengene i den ene hånda og vannflaske i den andre. Jeg får vannflaska, betaler en app eller et kort, og så går jeg videre. Og man har tillit til at de transaksjonene som skal fungere, fungerer. Og det er jo en av de suksessfaktorene som man har hatt i Norge og i Skandinavia, er at tilliten til hverandre og til systemene har vært veldig god over tid, og det gjør at man slipper veldig høye transaksjonskostnader ved hver ting, man skal flytte penger eller ressurser eller tjenester og så videre. Men er vi bevisst på det? Altså, tenker vi gjennom disse transaksjonene som du snakker om, som kan være mange ting, tenker vi at nå har jeg tillit, nå har jeg ikke tillit, eller er det noe vi bare har i ryggmargen? Det er jo det som har måtte vært veldig mye til ryggmargen. Vi tror jo at folk flest er gode, fornuftige folk. De er ikke interessert i å svindle deg, eller ta pengene dine, eller ressursene dine. Det gjør jo også at folk kan, at svindlere kan utnytte det, ikke sant? De her har jo vært fra folk som har mistet masse penger, fra sånn Nigeria-brev og så videre. At man da kan bli litt naiv og lettlurt da, på det. Hvis du ser på de samfunnene som preges av tillit, holdt opp mot de samfunnene som ikke gjør det, hva er de store forskjellene? Nei, de store forskjellene er jo at du har institusjoner som fungerer, fordi at folk har tro på at staten er ikke bare der for å ta alle pengene dine. For mange innvandrere som kommer til Norge, så når de ser på hvordan vi i Norge ser på staten og det offentlige, så blir de sånn, hæ? Er ikke staten, vi ser jo på staten som vår venn, ikke sant? Eller mer eller mindre som tar vare på deg hvis vi er syke, eller gir oss skole. Mens for mange andre så er staten bare noen folk som skal komme og ta pengene deres. Mm. Ikke sant? Og det er mye korrupsjon. De har aktører som bruker offentlige midler til å berike seg selv, og ikke for å tjene innbyggerne. Og da forsvinner tilliten. I rapporten som du har skrevet, Jonas, så peker du på at tilliten fortsatt er sterk i Nord-Norge, men vi ser noen tendenser til at den svekkes, og blant annet så peker du på at tilliten i Nord er lavere enn i resten av landet, og hva ligger i dette? Nei, det som er funnet ut da, som gjør at denne har fått internasjonal oppmerksomhet, er at vi viser hvordan avstand kan bety noe. Og geografisk avstand er ikke noe man kan gjøre så mye med da. Man kan jo ha flere flyruter og sånn der, men vi mener at det har en altså avstand fra makt før til lavere tillit. Det gjør at man må være bevisst på det. Det gjør at man kanskje må sette inn ekstra tiltak for å kompensere for det, og prøve å være bevisst på at ikke den får synke. Det blir for stort gap. For hvis det blir for stort gap, så risikerer man en backlash, som vil være negativ for landet, men også negativ for Nord-Norge. Fordi at da, hvis man har lavere tillit til de politiske systemene, så får man lavere tillit til lokalpolitikerne, og man risikerer å få lavere tillit til
kommunen eller til bedriftene, ikke sant, som får en spillover effekt på det. Men hvorfor? Hvorfor er det sånn at avstand skaper lavere tillit? Fordi at man, det er veldig lett å sitte, og jeg tror alle som jobber i en organisasjon som har noe som sitter i Oslo, vet at det, de ikke alltid har en følelse, man kan oppleve at ting blir trødd ned over seg. Men man kan oppleve at de som sitter i Oslo og er opptatt av sine ting, ikke forstår de utfordringene. Og man snakker om ting som ikke angår. Ingen angår det, eller ikke passer på den hverdagen som man har. Og det er jo høyvis av sånne eksempler der hvor det har vært ting som blir vedtatt på et kontor i Oslo, og som ser fryktelig dumt og tøyt ut når det skal settes ut i livet i Båtsfjord eller Berlevåg, eller hvor det skal være. Og da tenker man automatisk at de sitter der nede, de kjenner ikke til oss helt her ute. Ja, og de jobber ikke for det beste for hele landet. Nei. Ikke sant? Akkurat. Men du sier at lavere tillit vil føre til høyere transaksjonskostnader. Hva ligger i det? Mm. Og det er kanskje det aller viktigste med tillitsbegrepet. Hvorfor er det så fornuftig for et samfunn å ha høy tillit? Det er jo at hver gang vi gjør transaksjoner hele tiden i samfunnet. Ikke sant? Det er alt fra at vi, når vi handler på butikken, vi går og kjøper klær, vi utveksle tjenester, ikke sant? Jeg spør deg om, kan du komme og hjelpe meg med å flytte noen ting? Ja, du gjør det. Jeg skal ikke anke for det, men vet du, jeg stiller opp en gang. Det er sånn vi bygger tillit til hverandre. Hvis du er usikker på, hvis du kjører, hvis du har tillit, så sier jeg, jeg vet ikke helt om Jonas kommer til å stille opp når jeg trenger å få bytte døra på det. Så jeg tror kanskje jeg tar kanskje 200 kroner eller på det. Og så får du den tilbake hvis du kommer og hjelper meg. Så og sånne små ting gjør det. At man må ha sikkerhet hele tiden for hver gang. Hvis bankene er usikre på om folk faktisk betaler tilbake, så må man ta en høyere kostnad, høyere rente på det, og gjøre det dyrere på det. Ja. Så det er jo en veldig høy, og det handler om at du kan gjør et oppdrag og venter at ja, du kan sende regning 2-3 uker etterpå, og den betaler. Du må ikke gå og ha pengene i kontant og gjøre det. Ja. Så alle de her små og store transaksjonene som vi gjør på veldig mange områder i verden, er vi avhengig av at hvis vi har tillit, så slipper vi å legge sikkerhet på det. Vi stoler på hverandre, vi stoler på systemet, og dette her kan jo, altså vi kan vise til selvangivelsene. Jeg hørte at mer enn 500 000 nordmenn la være å åpne selvangivelsen sin, rett og slett fordi at de tenker at det som står der er nok helt rett. Det er helt fantastisk. Ja. Det er jo akkurat det beste eksempelet som har vært borte på det. Fordi at da viser man har tillit til at staten ikke er ute for å lure deg. Ja. Mens i USA, som vi har snakket om, der er jo det en egen business med regnskapsførere som er eksperter på selvangivelser. Og folk må bruke ukesvis på file tax report. Og det er jo en grunn til at Trump ikke vil vise frem selvangivelsen sin. Så den tilliten som vi har for eksempel i Norge, den samfunnsøkonomisk sett, så er den gunstig for AS Norge? Sammen med at vi har veldig høy kvinnelig arbeidsdeltakelse, er kanskje de to viktigste samfunnsøkonomiske delene i Norge. Ja. Vi har jo lokale politikere overalt. Er det slik at tilliten til de er uforandret, men tilliten til de sentrale er da minker? Nei, det er jo det som er så interessant med det her tillitsbegrepet, at det er spillover effects. Og det spillover effects fra politisk kan ha negativ for sosial, og det vi også viser i den artikken er at det er spillover effect fra lavere tillit til nasjonale politikere, også blir gjeldende for lokale politikere. Mm. Fordi at for folk, selv om lokalpolitiker kanskje liker å tro det selv, at folk klarer å skille veldig mellom ja, det her er de lokale og her er de nasjonale. Så i stor grad så tenker man at det her er det politiske systemet, politikerne, ikke sant? Og de institusjonene de representerer. Så det henger mye sammen. Og det andre interessante funnet vårt er jo at hvor tilfreds folk er med offentlige tjenester betyr veldig mye for tillit. Og også da, sånn at, ja. Men ser vi en synkende tilfredshet parallelt med en synkende tillit, eller? Det ser man kanskje til en viss grad i de som går over mange land, da. Men i Norge så har det vært relativt stabilt de siste 5-6 årene.
Men det er jo store forskjeller. Vi, sånn, det har skjedd på de hvor fornøyde folk med tjenester i Tromsø, ikke sant? Som, og der er det folk er omtrent på samme nivå som i de andre byene, men når det kommer til pleie- og omsorgstjenester, så er det betydelig lavere. Ja. Mens bibliotek, derimot, der er man veldig fornøyd i Tromsø. Så det er noen ting lykkes man med. God på bibliotek, du holder på helse. Ja. Jeg har lyst til å se på dette her i en litt større kontekst, fordi at vi har, altså den vestlige verden har jo, selv om det har vært forskjeller internt, så har tillit stått sterkt i den vestlige verden, det kan vi si. Og så har vi nå hatt en, kanskje en ny situasjon etter 2016, da Donald Trump ble president i USA. Hva påvirkning har han på det som handler om tillit i USA, og hvordan smitter det over på resten av den vestlige verden? Det som er spesielt med Donald Trump er jo at han er jo en av de få politikere som systematisk som prøver å bryte ned tilliten til institusjonene. Bevisst? Ja, det må man jo kunne si. Noen kaller at det som kommer fake news, eller crooked Washington, eller hva han kaller for sine politiske motstandere, crooked, de er, spiller opp en del om at de bare er ute etter å ta screw you over, liksom. Så han gjør jo det, og på en måte, så, og det kan man nok se at det kommer til å ha en del effekt på folk, at det, man svekker tillit. Samtidig så ser man jo også at du får jo en motreaksjon på det. Du har jo litt det samme med Brexit, ikke sant, som er litt det samme om å prøve å bryte ned tilliten til de andre landene og europeiske institusjonene. Men det fikk jo ikke en sånn bandwagon-effekt som man trodde kanskje det kunne få, at det skulle få, at det skulle Frexit og it. Men der ser du at tilliten til de europeiske institusjonene har styrket seg i alle landene etterkant av det. Og ikke vært så høy som det med nå på 27-28 år eller noe sånt. Og i USA så ser man nå caps med Make America America Again. Er det et eksempel på motreaksjonene? Ja, det er jo, og det er klart at sånne ting, så viser jo at du har noe som ligger der, men samtidig, altså det er ikke bare å bryte ned tilliten over natta til institusjonene, det skaper motreaksjon fra det. Samtidig så ser man jo også det at Trump gjør noe, akkurat nå så er jeg i hvordan militære forholdene blir i Tyrkia, ikke sant? Og så hvordan man bare kan trekke unna og det står mot en potensiell katastrofe for kurderne, er jo et eksempel på hvordan han bare kan misbruke makt og misbruke. Men i et vestlig demokrati, et egalitært samfunn, så har politikerne opp gjennom tiden vært enige om at tillit er viktig for å få til, for å få til det som politikerne skal få til. Hva er grunnen til at noen vestlige ledere da faktisk systematisk velger å bryte ned tillit? Det er jo fordi at det finnes, som også viser her, at selv om det er mange som har tillit, så er det ganske mange som ikke har tillit til det. Og det som kan si har vært fordelen i våres vårt land, som et flerpartisystem som man kaller det, som man har i Norge, er at man, de som har ikke lav tillit til systemet, de har hatt partier som har kunnet stemme på, protestpartier som FRP, og det viser jo for også artikken at de stemmer FRP har betydelig lavere tillit enn resten av befolkningen. Men de har også da fått en kanal inn i demokratiet. Det, ikke sant? Og nei til bompenger nå, de som sier at ja, nå er bare ute til å ta oss. De kan stille liste, bli valgt inn, få sine representanter som kan fremme dem med synspunkt inn i systemet. Noen systemer som inkluderer oss. System som det amerikanske, der hvor du har bare to partier, så har det ikke vært en kanal inn for de som har lav tillit til systemet. Og det jo egentlig Trump har gjort, er jo en slags hostile takeover, som man vil kalle det for businessmen, av det republikanske partiet. Så det er mer eller mindre har jo lagt til grunn for det selv med en sånn Tea Party-bevegelse og på det. Så, som kan skje. Og det er jo derfor flerpartisystemet, selv om det kan være masse rare kompromisser og masse små og sånn på det, som kan være irriterende til folk, gjør at du skaper slags bollverk mot ekstremismen. Ja. Det er vanskeligere med hostile takeover når du har mange partier enn når du har få partier. Ja, det er det. Fordi at hvis du tar en hostile takeover, så vil jo noen andre partier kunne vokse, ikke sant? På en rimelig måte. Hvis vi går tilbake fra politikk til det vanlige samfunnet igjen, så peker du også i rapporten din på sammenhengen mellom frivillighet og tillit. Hva er linken der? Ja, det er jo en veldig berømt bok av en amerikansk statsminister som heter Robert Putnam, som heter Bowling Alone. One of the examples I use of the decline of social capital in America
is the decline of bowling leagues. Bowling has gone up. More Americans are bowling than ever before. More Americans bowl than vote. But bowling in leagues is down. Som da han observerer hvordan at når han vokste opp, så var alle, da var det bowlingklubber. Folk gikk I bowlingklubber og var sammen der, og hadde bowling leagues, mens nå, folk går fortsatt å bowle, nå går de alene. Og det ser han på et samfunn som bryter opp. Og det han da viser gjennom det, at folk som med I frivillige organisasjoner, de har høyere tillit, både til hverandre, og til samfunnet. Og det handler om at man bygger et slags, man møter folk av forskjellige typer, og man bidrar, og man jobber sammen, og ser at man kan få til gode ting sammen. Og vi prøver å teste det, og det har de som frivillige organisasjoner, har dem høyere tillit, og ja, de har litt høyere tillit, selv om kanskje noen ting viktigere. Så frivillige organisasjoner en viktig del av det å skape inkluderende arena, ja. Gjøre at folk blir en del. For veldig ofte så handler det med tillit, jo en slags, du inkludert I samfunnet? Ja. Føler du liksom at du har din plass? Men rekkefølgen her også at dersom du deltar I frivillighet, så vil tillit komme som en konsekvens av det. Det ikke slik at man har tillit, derfor man med på frivillig arbeid. Altså. Selvfølgelig alltid vanskelig med sånn samfunnsvitenskap vanskelig alltid med sånn kausale ting, men det vi for I hvert fall ser at de som med har høyere tillit. Ja. Og det jo da Putnamske teorien jo da at noe av det skjer I de klubbene da, I foreningen, det kan være ikke sant, det kan være syforeninger det kan være fotballklubber det kan være kor, ikke sant det kan være veldig mye forskjellig, det han prøver å ha et veldig bredt sånn frivillighets perspektiv da. Men vi synes at tillit viktig, og for politikerne så det jo da utifra det du sier, to tips. Det ene det å sørg for gode tjenester, og det andre det legge til rette for frivillighet, da vil tillit komme som en konsekvens av det. Ja, det to kjempeviktige områder. Det kan være greit når man politisk og tenker på hva som faktisk betyr noe. Og det her de tingene som faktisk betyr noe. Og hvis man ikke klarer å levere gode nok tjenester, og det kan jo, altså gode tjenester, det kan jo også være det at ting blir, trenger ikke å bli, betyr at man bruker mer, hvor mye penger man bruker, men det hvordan opp opplever folk når man får mot tjenestene på utsida, at tjenestene. Ja, ikke sant. Vi ser Donald Trump på Twitter, vi ser lokalpolitikere I Nord-Norge som fillerister hverandre på Facebook, I forskjellige poster og så videre. Og det jo uttrykk for ytringsfrihet på den siden. Men man må jo kunne kanskje anta at det vil også kunne gjøre noe potensielt med den tillit man har både til de og til det de representerer. Ja, og det kan være, det absolutt, og det å bruke veldig mye tid på å rive ned systemet. Det ikke sikkert at man får så mye tillit til å være de som har bygd dem opp, selv om man har brytt ned tilliten, så kan man risikere at man står der på en brandtomt. Ikke sant? Og det ikke så lett å bygge ting opp hvis du river ned. Men når det gjelder Trumps tilfelle, så vi nesten med målene, uttatt målet vi nesten å drain the swamp og bryte ned. Hva sier de, institusjonene. Mens en del andre ikke helt sikker på, de vet alltid hva det de gjør. Og de kanskje leker litt mye med fyrstykker. Hvor går vi henne når det gjelder tillit? Hvis vi tar det norske samfunnet, det nordnorske samfunnet, hvor går vi henne? Nei, man ser kanskje en liten, altså det har jo holdt seg overraskende bra. Nå, disse tallene jeg så på var fra 2017. Jeg forventer å få noen tall I løpet av noen måneder fra 2019. Jeg kjempespent på de tallene. Vi har hatt et valg nå, som til en viss så blir et slags protestvalg, som har vært da Senterpartiet, som har gjort et kjempegodt valg, og fått mange ordførere på det. Så får man se hvordan det slår seg ut da, i tilliten, eller om folk sier at de blir misfornøyde med den regjeringen man har hatt, men vi har et alternativ, så da vi har minst ikke tilliten til institusjonen. Nei. For det egentlig det som som jeg opptatt av. Ja. Men valget, protestvalget som du sier at det jo en mistillit mot regjeringen, men det jo også en mistillit mot det andre tradisjonelt sterke partiet, nemlig Arbeiderpartiet. Men dette en protest, eller det en konsekvens av manglet tillit til de som over tid har vært de som har styrt?
Ja, men altså det jo, altså det spørsmålet det jo, altså du kan godt ha mistillit til de som styrer, altså du kan godt synes at ordføreren ikke noe god i den byen du bor i, men du har fortsatt tilliten til at kommunen gjør de, gjør og politikerne stort sett gjør sin, ja. Sin beste. Og hvis det det som tilfellet, så det helt uproblematisk. Men hvis det at man tenker at alle politikere korrupt, eller alle systemet, liksom at Stortinget der, det den bare ute etter å melde seg egen kaka. Men samtidig så det er jo veldig bra at man også har systemer som klarer å ta de som har makt i Norge. Vi kan jo se på Donald Trump, hva han prøver å holde på, kanskje kunne komme seg unna med. Og så kan du se en parallell sak i Norge med to stortingsrepresentanter fra Amar Keshvari og hun fra Arbeiderpartiet, som der hvor den uavhengige journalistikken har gjort det, stilt kritiske spørsmål, gjennomgått ting, de har jukset med reiseregningen. Mm. Det er ikke sånn som de som har tjent 82 millioner dollar som Trump-ungene på mens de har vært i Hvithus, men det er noen 100 000, ikke sant, som er penger. Da har vi et rettssystem som på bakgrunn av media går inn, gransker og tar ut tiltale. Ja. Og de kommer til å bli behandlet i fengselsstraff og kommer til å få sin dom. Mm. Det viser jo et system som fungerer, ja. Og da får man tillit til systemet. Mm. Hvis du skal på en helt sånn, på et generelt grunnlag si noe om hvem er det som er ansvarlig, hvem er det som er mest ansvarlig for at vi bevarer den tilliten som vi over år har bygd opp i det norske samfunnet, hvem er mest ansvarlig for det? Nei, det er jo først og fremst, som med allting, så er det ofte et lederansvar, altså de som har ledende posisjoner, men det er politikere, men det er også byråkrater, det er næringslivshopper, som har, må vise at man har fått tillit på en eller annen måte, så man må vise at man er verdig for å motta tilliten. Men skal du lykkes da som leder, så må du jo kanskje få den holdningen nedover i organisasjonen. Bank er jo kanskje en av de institusjonene som er mest avhengig av tillit. Jeg går med sparepengene mine, setter i banken, og har tilliten da banken passer på dem, at jeg kan komme og... Mange land er det jo ikke sånn. Mm. Ikke sant? Og at banken har tilliten til at man kan låne ut penger til bedrifter, bruke mine penger, låne det ut til bedrifter, og forventer man får det tilbake innen 20 år. Ja. Med en eller annen avkastning på det. Mm. Mm. Men hvis jeg spør deg om de norske politikerne, hvor opptatt er de av tillit som begrep? Jeg er ikke sikker på om de er alltid like bevisst. Jeg tror det er ofte sånn man er bevisst i festtaler, men det er ikke alltid man er bevisst på det begrepet, hva det faktisk er. Man kanskje ofte er litt for fokus på de saker som flyr rundt der på det, og kanskje altså kan være godt, kunne man kanskje tenkt å ta det steg tilbake og sett, ok, hva gjør det her med samfunnet vårt? Skal vi bruke tid på småkrangel om denne debatten, eller på det, og kanskje være litt flinkere til å løfte det, bare vise at man bryr seg om de tingene som faktisk betyr noe for folk i hverdagen sin. Mm. Det tror jeg er, og det er kanskje suksessen til Senterpartiet, er kanskje at han det de har vært flink av til å synliggjøre at det her betyr noe for folk i hverdagen deres. Mm. Ikke sant? Det er ikke bare noe ting vi snakker om i bobler. Og det blir kanskje litt mye boble i det. Og det er kanskje det, og velgerne er ikke dum. Og da sier man fra. Men vi har et system som gjør det mulig å si fra. Ja. Og det er det som kanskje det lange landet ikke har like gode ting. Det er noe vi skal ta vare på. Hvis du ser i krystallkulen, jeg vet at du er forsker, og du forsker jo selvfølgelig ofte på SIS, altså på trendene vi ser i dag. Mm. Men hvis jeg spør deg om, hvordan ser det norske samfunnet ut med tanke på tillit i 2030? Jeg tror vi kommer til å klare det ganske bra. Gir mulighet for god utdannelse. Det er kanskje kunnskap og utdannelse også en annen kjempeviktig faktor. Vi har et system som gjør at vi klarer å ta vare på folk mer eller mindre på det, og vi har politikere som man kan si at selv om man har flåst, men som er klare ofte å få gjort en del reformer som alt det man trenger, men å klare å skape bærekraftige løsninger og finne kompromisser. Så, men det er klart, det er jo fallgruve der også. Så man må se hva skjer i resten av verden. Altså, hva skjer med vi skal gjennom stor transisjon med klima, ikke sant? Som ikke bare kommer til å bli enkelt, men man må gjøre en del endringer. Hvordan skal de byrdene fordeles? Ikke sant? Blir det et urettferdig forreaksjon på det? Og klarer du å ha stabile forhold? Ikke sant? Det var ingen som trodde at Storbritannia, velfungerende land, skulle, hvis noen har sagt for 5 år siden, at Storbritannia kom til å være en politisk slagmark.
så ingen sagt, nei, så Storbritannia, verdens eldste parlament, og, og det, det kommer aldri til å se. Der det gode, fornuftige folk, og nå det nesten sånn politisk borgerkrigslignende tilstand, så det det som man vet jo ikke hva som kommer til å skje, men vi har noe systemer som gjør, og tradisjon for å lage en del kompromisser, som jeg tror veldig god ting å ha. Og så vi i en heldig posisjon, for vi kan se på Storbritannia fra utsiden, vi kan se på Donald Trumps USA fra utsiden og tenke at det kanskje ikke det vi ønsker av vår fremtid. Tusen takk skal du ha, Jonas Stein, forsker ved UiT Norges arktiske universitet. Tillit er altså, da tror jeg vi kan si, den viktigste grunnmuren i et fungerende demokrati. Vi har høy tillit i Norge, og vi må egentlig bare appellere til alle om å være bevisst av tillit, ta vare på tillit, så kommer vi til å kanskje bygge et enda sterkere demokrati i fremtiden. I denne episoden av Nord-Norge i verden har du møtt forsker ved UiT, Norges arktiske universitet, Jonas Stein. Musikken du har hørt er laget av Emil Karlsen. Nord-Norge i verden er produsert av Sparebank 1 Nord-Norge i samarbeid med Helt Digital. Og mitt navn er Stein Vidar Loftaas. Vi høres i neste episode.